Elektrisk stemning i Oslo Spektrum i går kveld. Overlegent vant en 24 år gammel barnevernspedagog fra Oslo Melodi Grand Prix. Låta hans Stay en orientalsk inspirert diskolåt og Norges håp til Eurovision Song Contest i Baku i Aserbaidsjan i mai. Hei verden! Hei, hei! Hva skal du gjøre frem mot reisen til Aserbaidsjan? Da skal jeg må vel litt tilbake på jobb og jobbe i barnevernet også. Så da tilbake på jobb og så fortsette livet og så representere oss i Aserbaidsjan. Gleder du deg? Tror du eller? Mamma, kom igjen! Går det bra? Tooji født i Iran og kom til Norge som ettåring. Hans aller nærmeste støttespiller, ja, det moren hans. Det er som jeg fly. Det som akkurat 1000 valmuer åpner i hodet mitt. 1000 kirsebærtre blomstrer, og jeg lykkelig. Han fikk en god klem av deg da du kom opp på scenen. Ja, jeg elsker. Hvordan var det? Det var veldig godt å få første klem i hvert fall. Hva følte du da moren din kom opp på scenen? Det var, vet du hva, det jeg tenkte på hele tiden mens jeg sto her, spesielt etter at de ropte meg opp som fjerde mann, så tenkte jeg bare sånn, jeg har ikke lyst til å skuffe mamma, jeg har ikke lyst til å skuffe familien min. Oi, vet du, ja, takk! Yay!